Thank you.
Og han har heller ikke kjørt bortene regelmessig, Ronny Eriksen. Dessverre, det fungerte ikke som det skulle. At et par baner nå hvor det virkelig har svingt, og så er levende tilbake i vann. Thank you.
Thank you.
Jakob. Det er helt, helt hjem mellom de to beste. Thank you.
får ikke så inn, og så tykker vi opp det, så man kommer høyt opp. Thank you.